Da ønsker vi Gunn Østrand og ved siden av Mari Hegna, velkommen. I'm trying to make me out.
Vi tenkte jeg skulle ta tak i vagna, så han ble ristet teknikken da, og det var Erik. Han var duktig, satt på musikk, så det ristet. Ja, det var det lille. Og så vil jeg gjerne ha opp på Elisabeth og Gunnil Hauge, Hauge Konsted. Det har vært flott her. Og alle som har vært med og jobbet med ungdomshuset rundt omkring vet at det kommer ikke blitt til seg selv. Og jeg tror kanskje Elisabeth har gjort mye med det. Og bare blir ikke nå uten en sånn trommetapp. Så en liten helsing fra oss som fikk lov til å komme og hjelpe dere med dette her. Fra Øre Blomster og Strandklær. Da er vi ferdige. Vi har lyst til å ta en sånn siste runde, for vi synes det er så artig med applaus.